Vi tilbake i våre favorittbiler. Skal vi gjøre om på noen roller, eller fungerer det greit? Jeg skal prøve å holde meg på min ene runde, så jeg ikke klart. Du får kontroll i sin krok. Superkroken, går det greit her? Altså, jeg har ikke så veldig mye kontroll, men når du kommer, så slipper du fra deg det som jeg trenger, og da går det fint. Ok, men da skal jeg begynne å følge med meg, hva du har på gang, og så ikke bare spamme deg. Nei, jeg stort sett trenger bare 4 plates for en game. Jeg tror, men jeg husker at jeg bare får til 4 serveringer, kanskje 5. Nei, du må klare mer enn det. Vi må jo det. Vi nådde jo ikke i mål sist, så... Give me potatoes! Potatoes! Ikke... Ja, ok, greit. Da tar jeg Charlotte den, da tar jeg fisk. Da tar jeg fisk. Det var lurt å spreppe for deg selv inn. Det likte jeg. Åh, oh, ok. Nei. Ikke sette... Ja. Ja, ok. Vi prøver bare å samle det litt. Sånn, 3 løk, 3 tomat. Sånn. Ah! Så, what are you doing with my onions? Men bør vi legge de oppi før vi... Ja, men i hvert fall så må vi bare sende til sides. Nå har dere muligheten til å lage en suppe av hver. Tingen er at det blir litt mer ryddigere når man gjør sånn. Ja, da tar jeg denne her. Oi, jeg trenger en plate. Kan du... Sånn. Fatt. Tar vi champignon i midten? Opp. Ned mellom... Åh, altså, jeg har fått ikke å si hva det er vi skulle lage. Jo, tomatsuppe. Den klarer vi... Klarer vi å få dem tilbake på denne runden? Jeg satt fra meg en... Oi. Se, ja. Så er vi tomatsuppe. Åja, den spekulerer seg. Nei. Sorry. Oh. A brain dead moment. Ja, den oppi der. Sånn. Treng fat. Åh, fat. Vi må få tatt disse mushroomene. Shroomene. Ja, ok. Jeg får gå med den. Har vi noe mer fat til meg? Bakeplaten. Jeg skulle hatt flere fat. Ok, vi trenger løk. Vi trenger løk, faktisk. Ok, men... løk, Petter. Så har vi nå 2 supper som er klar. Fisk. Men de skal... Ja. Den ene skal begge leveres, skjønner du det? Begge skal leveres. Nei, åh, den ene skulle ikke leveres faktisk. Jeg føler. Jeg er ikke helt feil. Jeg er for sent ut på. Tom, jeg er screwed. Vi er screwed. Vi er med på 2 stykker. Vi har gjort mye feil her borte. Petter, kan du gå med den der? Rekker vi den? Ja. Åh, det gikk det. Da har vi klar en løksuppe. Fisken må gå der. Må se, dere skal løk, sant? Ja, vi skal 2 løk. Og så skal vi ha sånn tomater. Ja, den må vi få denne. Der er løken da, kanskje, for ligger klar på disken der. Så. Jeg ser der er løksuppen. Oi, jeg tar noen den av. Ja. Vi trenger tallerken. Åh. Det var i hengende håret, som de sier. Sånn. Da er løken på, og tomaten er klar. Det er alt det trenger, Petter. Nei, da trenger vi champignon neste gang, Petter. Ja. Du skal ikke ha kjøkkenspermer og fisk, altså gris. Fisk? Tom Fang, fiskler du dør. Ikke denne gangen. Ok, så når den kommer bort nå, så må vi ha en plate. Så la oss bare ta henne. Plate og champignon. Jeg tar super. Jeg kan ta plate med meg. Sånn. Vi trenger tomater. Masse tomater. Tomater. Dette har faktisk masse tomater. Vi trenger plate. Ja, dere fikk en. Nå går jeg med 2 serveringer denne runden her. Så det er bra. Du kan legge litt mer ressurser på til meg. Sånn, da blir den ferdig. Nei, det var ikke den skulle ha. Jeg skal ta suppen. Ja, jeg får kjønne av. Ikke mer, Petter. Ikke mer. Da må vi... Da når vi kanskje 2 serveringer nå når dere kommer tilbake nå, Petter. Jeg må ha en plate på en disk. 2 serveringer, det... Nope. Nei. Nope. Jeg står bra med en servering. 3.18, var det 3.40? Ja, men vi hadde klart det, for vi mistet 2 serveringer. Det hvorfor fint. Mistet dere 2 serveringer? Fordi vi eller vi har tatt for tidlig. Det var egentlig bare det. Vi får ikke vite før andre gangen har kommet tilbake hva vi skal lage. Ok. De har ikke fått vite hvilke suppa de skal lage, så de må bare begynne. Sant? Så leverte meg suppa som ikke var bestilt. Jeg skjønner.
utgangspunktet ser ikke på som noe sånn problem, for kellneren ville bare sagt hva er det dere på med, og satt den tilbake igjen. Og så hadde vi bare hatt den stående der. Bare gi til meg. Det er ikke liksom at alle med begynner å hjelpe Chris, men Linn bare sånn, jeg prepper til meg selv. Ja, men det er egentlig... Ja, jeg er helt enig, det er lurt, men det er noe med den der, sånn, nei. Ikke mer, ikke mer, og jeg vil gjerne ha ressursene opp. Denne siden her, okay. Det er så jekk. Det blir sånn fotballspilling borte her. Ok, så jeg må ha to champignoner, Petter, og Charlotte, du tar tre løk. Nei, tre tomater. Tomaten datt utenfor. To champignoner! Her, hvorfor er jeg fisken til å være? Nei! Jeg måtte på Kristoffers... Jeg må ha tomat til, Charlotte, bli igjen her nå, ikke på dette. Yeah. Ikke gå noen sted. Fish and fries, og... Nå må dere snakke sammen, da blir jeg en ryte av sånne kroke. Yes! Løk er klar. Her er to serveringer. Vi kjapper opp... Den. Så. Ta den i midten. Ja. Vi får vel ikke noe plate tilbake til meg her på denne runden. Det var løk. Og så er det tomat. Nei! Nei! I'm sorry, Chris! Nei, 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 jo bare. Jeg leverer løksuppen, jeg. Han går ikke ut før du kommer tilbake. Oi, du står litt i veien. Sånn. Jeg leverer løk. Hva er det du holder på med? Hva skjedde nå? Nå var det noe som datt ut. Ok, vi trenger shopping. Vi trenger ting. Vi trenger ting. Løksuppen, nei, den er det. Ja, vi må ha to løk, Charlotte. To løk. Tomater. Vi har tomater. Vi trenger mer. Ja, jeg når ikke den. Ok, veldig greit. Åh, for et kast! En tallerken her mellom fishen og friesen, eller der ja. Der, ja. Trenger tomat. Thank you, sir. Ja. To tallerken til deg, Gris. Thank you, sir. Du trenger noe fisk, kan det stemme? Ja, fisk, ja. Super. Kan jeg ta ett fat til? Eller er det for mye? Det er for mye, det. Nei, du forklarer deg med det du har fått. Yep, det går bra. Takk, Peter. Veldig bra levering. Så, jeg er fornøyd. Hva dere har, jenter? Vi må ha tallerken. Tallerken kommer nede her, stopp i hjørnet. Ja. Ok, kan vi få litt mushroom og løp? Den skal ikke leveres, den er super. Nei! Nei! Jeg tok feil, Sånn. Var ikke det du som leverte nå, da? Jo, men jeg skulle ikke sitte der, men han ble bare satt der. Råde mot, bare, denne her skal jeg ikke oppi, og så leverer du den. Et fat til meg denne gangen, Petter, så er jeg... To fat for you. Kanskje jeg kan til og med gå med denne for, før du får sinne herifra? Det er den. Den er klar servering. For noe dritt, altså. Skal vi skal ha løksuppe? Sånn. Ok, vi vet ikke hvilke ingredienser vi skal ha, men vi har en tomatsuppe klar, så jeg kommer med. Jeg tar også plate. Ta deg en tallerke. Hva trenger dere? Ok, vi trenger champignon. Nei, jeg tok jeg jo feil. Vi må ha champignon. Fader! Champignon! Roper de til deg nå, Petter? Nei, hun roper vel sånn. Nei! Nei! Hvordan er det mulig å legge den i feil? Jo, vi klarer det. Okay. Jeg må ha ett fat, Petter. Altså, Hell's Kitchen got nothing on us. For jeg vet, jeg får den poteten her. Jeg sender den bare over til deg, Petter, sånn. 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 Ok, vi trenger løk. Nice, Petter. Det ligger en løk der nede, skjønt. Ok, jeg skal hente løk til deg. Ja. Tomat, det er bra. Oi, tomatsuppen. Tomatsuppen er klar, så den kan vi bare levere. Sånn, leverer du den? Jeg leverer den. Leverer? Vi må løk. Å, det er norsk video nå. Klart å gjøre det. Det redder dere nå. Åh! Hæ? Nei, vi mangler en. Jeg har ingenting å gjøre på, Peter. Det er ingen som vil ha fish and chips her. Den er klar, slått den. Ja, den er klar. Åh! Så begynner jeg med det dritet mitt igjen. Det er bra, det er tallerken på gulvet. Jeg bare chopper opp og legger drit på gulvet. Du har fish and chips, Chris. Ja da, men det går fint. Jeg kommer med løk. Ja, det er faktisk sant. Jeg burde lage dem. Jeg tar suppen, jeg, så... Ja. Jeg kan egentlig bare lage... Kom igjen, Rekke! Ta den løksuppen da! Få den opp, så er vi ferdig. Ja! Vi klarte det. Herlig. Nice! Sigma! Åh, team! Jeg husker det var, men... Hvis du kjenner det. Nei, vi prøvde. Vi gjorde det. Oi, det jeg merker... Det er ikke en is igjen nå. Jeg skjønner jo det allerede at det er... Ok, vent. Chopping, vask... Ting. Hva er det? Fry? Fry? Ok, så det er fry... Altså, de isblokkene går forbi, så vi må sikkert løpe opp sånn, og så må vi... Å, jeg vet ikke. Vi må jo vaske skitten tallerkene over hit, og vi må ha ressurser over dit, og vi må ha ressurser derfra over dit. Du må gå i sirkel. Så, Linn, trenger jeg ingredienser i da? Jeg og deg må bare gi masse ressurser. Åja, de går såpass fort. Vi må gå over hele veien, vi kan ikke bare... Det hadde ikke rekket ut å være en tur. Jo, ta... Åja, ja, ok. Jeg får ikke lov å ligge der. Hva er det så skjer, Linn? Fisk på kanten her, fisk på kanten her. Ok, det tar jeg.
Nei, og nei! Vi trenger poteter! Nei, og nei! Dette er det verste jeg har vært med på så langt. Nei! Bosh. Jeg er så feil personer, jeg. Jeg var ute på det. Det der er jo helt... Kok. Ok, min idé var ikke funksjonibel for denne banen. Hvorfor var det egentlig å la den fisken på kok, da, i stedet for å legge på disken der? Den er ikke kuttet enda. Vi har tre poteter der på. Jeg forsvinner, ha det. Nei, du styrer veien for meg. Jeg spiller pleasure playing with you guys. Nei, noen må ta den fisken. Hvor skal dere hen? Hva er det som skjer? Alright, vi har fortsatt kun fritert en fisk. Kom og fritert fisk der. Vet ikke om det var vitsig, men jeg løp. Vi må ha noen poteter også. Jeg trenger poteter. Trenger poteter. Åh, poteter. Åh, poteter. Er... Hvem er det som lager en restaurant på hver sin side av en elv? Er man idiot i hodet? Det er jo spørsmålet man må stille seg. Alright, da går straks den første ut. Sånn. Okay. Der har vi levert om første måltid. Hvis ikke vi klarer denne, så vet ikke jeg. Jeg er nativt. Jeg går nativt. Masse potatoes coming up. Okay. Har vi tallerkena? Vi har ingen tallerkena. Der, skitten må gå over. Skitten må gå over. Så klar, potatoes and fishes. Den fisken kan vi gå med forresten. Nå kommer jeg med potatis. Potatis! Nå kommer jeg med tallerken. Løper jeg tilbake over dit, sant? Der, da har vi potet... Nei, den skal ikke der, den skal der. Den setter den for meg der, og så leverer den. Jeg må ha noen kurver, noen friteringskurver. Oi, fantastisk! Smash by Lynn! Hva, meg? Nei, det var iPad by Petter. Det var jeg som smashet. Ok, vi trenger å regne fat over her. Hvorfor er det ingen som har heldt på disse potetene på noe som helst fat? Fordi vi ikke har fat! Fat, vel. Jeg tror bare det er et fat, så må vi bare døtte disse potetene. Nei, det er i hvert fall to. Her er jeg et til. Run, run, run! Ikke i det hele tatt. Du har vasket den i elven. Yes. Dette her går... Akkurat det går så bra. Som, det går så bra. Det kan gå. Går du med den tomme kurven ned til fritering? Ok. Run! Vask den, og så må du ta poteten der oppe. Det er vasken, det er vasken. Vask, vask, vask. Ah, nytt var det fisk, jeg. Du tar poteten. Skal jeg ta potet? Skal jeg ikke gå over med... Nei, jeg går. Å, ja. Skummelt. Flytter seg. Jeg har en rullestol. Jeg kan bare dytte meg frem. Oi, der fikk jeg en fisk. Det går greit. Den sender vi. Der må friteres. Hvor friterer jeg den der? Hva friterte hunden der? Vær så god, fisk av gårde. Åh, jeg angrer på dette! Hva i huleste gjør vi alle fred? Kan du putte den der? Ok, skjønner du det egentlig? Sklei av. Ok, masse skittende fart. Petter! Ok, Lin. Hvor er korgen enda? Jeg forstår ikke deg. Åh, Lin, kom igjen, Lin! Står på benken der borte, klar til å bare ha et fat. Ja, men... Vi kan gå et fat derifra. Og der står det to... Er det for mange korger der? Er det for få korger? Oi, da, hvem står der? Bare står der! Hvem står der, bare? Hopp av, da. Jeg er høyt på jentene her. Jeg teller bare tre korger. Det er det jeg står og ser det på eneste. Men tre korger er riktig. Her er en korg. Kan du servere den, Petter? Linn, servere den. Trenger vi. Vi trenger fisk. Jeg går over med fisk. Åh, tre stjerner! Opps! Hæ? Hvem lager en restaurant som det der? 180 er to, så det er ikke så mye poeng. Åja! Men ok, lærte vi noe? Ja. Nei. Ramsting anmelder at ikke lager restaurant på hver sin side av Nell. For den kuttes til neste flake tilbake, går og friterer den, så hver går med sin ressurs helt igjen. Ja, som sagt, du får en spesifik order. Ikke hele orderen, det kan være at jeg har en ingrediens. Ja, men da sier jeg et sånt potet ut i fisk, eller et sånt potet, og neste. Ok? Jeg tror det er sånn. Så burde man ha en designert vasker. Ja. Ok, men da har vi to som skal gå på test. Jeg kan vaske det. Ok, den kremen jeg sier. Jeg tar potet. Lind, nei, jeg har tatt potet, du må ta fisk. Du tar fisk. Hva synes du skal gjøre? Så jeg venter på neste dag da. Ups. Lind, nå må vi forte oss tilbake igjen. Jeg friterer her, da. Friterer der, du. Jeg går tilbake og friterer denne. Hva skal jeg gjøre den? Ok, poteten. Petter, du er helt brukelig! Min fisk blir veldig mye senere. Oh my word! Så jeg tar med fisken. Ja, men jeg tar den andre ordren, jeg. Nå må du ta potet også. Det skal være. Ok, men... Jeg trenger potet. Jeg ser det på kontrollen. Hva skjedde der?
Han vandrer ut forbi. Okay, her, hva har dere? En fisk og potet? Da tar jeg potet. Fisk her. Ja. Hør nå. Ja. Jeg kan ta den poteten jeg legger oppi. Åh, god! Det er ikke meg. Jeg står oppe med fatet der oppe. Hva er det, Kristoffer? Du må bare ikke stå i veien når... Kristoffer! Når toget kommer, så kommer toget! Ja, men vet du, nå blir ikke det redde fart på dere, ok? Hva faen er det for noe da, Chris? Jeg splittet over. Åh, ok. Ok, så jeg har potet. Dere, ok, så fish and chips. Ok, da tar jeg fatet. Hva skjer her nå? Hvorfor plukker du opp den? Det var ikke meningen å plukke den opp. Jeg kommer over til den fisken på andre siden, og så har vi en full ordre. Rolig og forsiktig denne gangen. Toget går ikke fort. Servera. Jeg har neste fisk, så det er en potet. Okay, og Petter har poteten, så da tar jeg fisken som er siste. Jeg tar den fisken som... Vent, jeg får sånn på skittende fat. Ja. Der var det. Okay. Da var det. Kan jeg komme meg ut? Ja, jeg stoler ikke på folk. Da er det allans på grensen. Ok, den er ferdig da der oppe. Ok, jeg legger fisken fra meg og tar poteten og setter til siden. Trenger et fat her oppe. Vi må ha fisk. Fisk er her, og fisk. Fat kommer der. Yes. Nytt fat står skittent. Det må vi ikke helle tilbake i friteringsskålen, Charlotte. Det er ikke poeng i. Jeg gjør feil. Takk, Petter. Jeg hoppet og tok meg en dukker, for nå var jeg så varm. Tulletøys, dette her. Ok, da har vi et fat her. Fisk, fisk, potet. Da er det en fisk og en potet til. Fisk, hva tok du potet av fisk? Jeg tar en full ordre nå. Full ordre går ut. Da er det fisk og fisk. Da kommer fisken opp der. Du skulle tatt en egen fisk over, du, Petter. Fatet kommer her borte. Yes, boom! Jeg har Chris ble for nærme sola. Det var greit når Petter var den eneste som sprintet, men når det er flere som sprintet... Nei, sitte ned! Hvem tok den? Sorry! Så ikke at den var farlig, Linn. Jeg trodde den skulle steikes. Sånn! Da har vi fattet... Det er ikke kjeftet, Linn. Hvor er det nå? Fisken av! Passe. Fritering av potet er på. Fisk og... Ok. Vi må ha fat. Hvor er det? Det står fat der borte. Hvorfor står... Vi må flere fat. Ok, så det står fisk og potet der oppe. Det er fritt til det neste. Hva er det man skal bare... Det er fart, men jeg får ikke komme over! Da er det ferdig. Men det er ikke ferdig. Hva sider vi har fart på? Høyre og venstre. Bare sett det ned. Et eller annet sted, og så sier du hvor du satt det. Jeg setter det der. Ok, potet. Skal vi ta fellesordren? Ja. Ok, der. Og du går med den. Og jeg splitter ikke tilbake med den. Korg oppi. Korg går igjen. Ok, rent fart. Ikke noe rent fart kommer her. De potetene må jo oppi her. Potet, masse poteter. Superpetter. Fat, kan du komme her etterpå, Charlotte? Yep. Jeg går med første... Nei. Active profile removed. Jeg tror det var meg. Alle må dette ned. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Jeg dette ned. Ok, nå er du så her. Bare fint på din side. Ja, bare en av disse her oppe. Charlotte, du kan gå med meg denne gangen her. Ta med det fatet du tok. Yep. Og så plukker du opp potetene av... Kristoffer! Yep. Det er bare noen soggy fries i sjøen der nå. Ok. Ja. Fortsatt er fat der borte. Ja, det... Hva poeng skulle vi ha? Det var ikke 180. Men det var 2 stjerner. Ååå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 å Jeg hoppet ut i, så du må ta pomfrien for meg, Petter. Jeg kaster den på sjøen. Og du står på kanten! Tar du fisken din? Om jeg tar fisken, ja. Nei, litt mot mange tid. Jeg tok fisken. Petter tok fisk. Jeg tar en ordre. Da, du står klar med den. Petter, nei, jo, ok. Linn, nei, det blir feil. Ja, ta av fisken, Petter. Ja, og så kommer jeg over med den her til Petter, når den er klar. Petter. Den på der. Og vi løper tilbake. Oppi der, oppi der, oppi der. Charlotte, kan du gå med den ordren der oppe? Hæ? Opp i hjørnet. Det tar jeg. Oi, der var den. Vi må bare, det er viktig at vi får ordren av gårde så fort som mulig, for da får vi rene plate tilbake så fort som mulig. Jeg går med en potetordre, den siste av de her nå. Oi, jeg tar av den fisken der, så er det ferdig. Veldig bra, Charlotte. Nei. Ja, sorry. Ja, jeg var rett og slett du stod på kjøkkenet og redde maten, så da tenkte jeg at jeg skulle bidra. Fisk
Jeg har bare ventet på noe å gjøre på en tid. Hvis du klarer opp, så tar du fisken når du trenger plater. Petter tar plates. Egentlig er det her, ja. Petter går med den. Er det bare fisk? Ja. Skittenplate, Charlotte, du tar den. Jeg vet ikke hva vi skal gjøre her, Petter. Jeg skal se, den klar. Så når du har plate, bare tar du den. Hvis du ikke vil ha noe å gjøre på, så. Jeg trenger meg nå, ikke? Så brenner mest. Og plates brenner mest. Kjøkkenet. Det står en fisk der oppe i hjørnet som bare har ventet en stund, så jeg kommer nå. Nei! Så slider jeg på kanten. Det kommer en ren plate inn et eller annet sted på brettet når jeg spawner inn. Platen bort hos Charlotte. Charlotte, okay, ta fisken nå. Nei, jeg kan ta deg. Super, Petra. Dette er jeg. Hvorfor? Nå er jeg ute. Nå er jo jeg bare ute og kjører. Oi, en fisk her oppe. Vi har en plate. Oi. Den skal ha en potet på seg. Potet står der borte, så den tar med meg. Vi har en skitten plate her. Ja, jeg er... Jeg tar den, jeg skjønner. Ok. Hvorfor skal vi stjele den jobben som Charlotte har fått? Nei, men det var bare... Det er en av tingene jeg kan gjøre. Jeg tenkte... Jeg tar den her, jeg. Fisk. Bare går med den. Ja, sant? Ja, god etter. Det var ikke meningen å ta plassen med en Charlotte. Ja. Hent noen ingredienser da, hvis jeg forstår det er lok. Ja, der rakk jeg ikke. Ok, det er potet her oppe, så er det bare rent fat, så... Skittenplate nede i hjørnet. Petter tok den. Plate kommer nå. Jeg tar den her av. Fint eller? Så skal du bekymre deg for. Den er tilbake i. Yes, og så putter vi den nede der. Jeg sprang over ut og tar med meg noen ingredienser. I'm stupid. Jeg tok meg en dukkart for tiende gang. Det er nesten slik at det er en for mye på dette. Potet. Åh, skjøl, Charlotte! No taste for you! Nei, nei. Skitten plate her, Charlotte. Det må jo være også fisken. Hvem er det som står med den platen der? Ikke bruker den på fisken som ligger her borte. Fordi det må ha potet også, så det hjelper ikke. Men det her er da jo poteter også. Ok, den så jeg ikke. Sorry. Nei, nei. Hva er den platte over her etterpå, Charlotte? Yeah. Ikke gå over, ikke gå over, ikke gå over. Jeg linger over. Eller så gå over. Eller ikke. Det er først faktisk... Begge to! Begge to datt ned! De to som trengte mest! De to som trengte mest! Hva skal jeg gjøre med den platen her, Petter? Ta fisken som står der borte, som desperat trenger å... Ja, da tar jeg den der. F*** ikke så dumt at jeg gikk. Den fisken hjelper ingenting. Nei, fordi at vi var alt for dårlige. Horrible. Hva skjedde her? Nei, for det første så må vi la platene være Charlotte sitt ansvar. Så må vi bare holde oss langt vekk fra det. Og så må vi, nå spurte vi av. Vi var ikke flinke nok til å følge rekkefølgen der oppe. Nei, og så tenker jeg også, Charlotte, du kan ta plate over vasket. Og så tenker jeg, og så bare går du. Den er ferdig. Ikke, vi trenger det på den andre siden, så jeg passer på at det alltid tar litt sånn. Jeg prøver helst, for det er jo det beste. Det er liksom det jeg prøver å gjøre. Ok, så jeg begynner. Jeg begynner. Da tar du en potet. Jeg går på den øverste. Kom igjen nå, to! Jeg står her og ser bra ut. Så får ikke du best. Yes. Veldig enkelt jobb, for jeg har så lite å jobbe med, alt det på å si. Ok, så jeg har ikke mye like sånne risk takers. Fisk på meg. Da går vi med fisk. Oh my god! Bare det til fisk. Jeg skulle hatt et fat over. Ja, jeg er på vei med et fat over. Super. Den er klar begge ordene, så kan du egentlig bare ta og stå med friteringen der, hos meg. Vent, vent. Da tar du potet, Chris. Tar potet, du tar potet. Tar potet. Ja. Og så tar jeg... Hun tar ordren fisk. Ja, veldig bra. Og så prøvde jeg å løpe over, men jeg ble dittet ut før. Nei. Fantastisk. Nei, jeg var ikke mye borte i det der. Chris, det, ja, det var nok det at jeg... Du får gå med ordren, du får gå alene. Det må jo ikke det. Det går helt fint å gå flere. Gjorde du det, Chris? Det går greit. Ja. Dere kom okay, to over. Ok, skitten fant over nå. Ja. Go. Hvor langt var vi kommet på ordrene, sa dere? Der er poteter på kok, så vi trenger poteter i all hovedsak. Den fisker ikke, Lotte. Den kan du... Ok, jeg går med den ordren her ute. Setter på potet her. Ja, men da går jeg over med den her. Det er en klar potet på andre siden, så du kan ta fisken sammen. Ja, men det er... Ja, ok. Jeg tar... Du tar fisken? Fisken. Og så på andre siden, så er det potet oppi hjørnet. Skitten plate på andre siden. Det er det viktigste Lotte må gjøre, egentlig. Og setter jeg. Jeg går med skittenplate. Kan vi bare begynne på nytt hjemme en gang, for dette her går ikke. Vi har ikke tid til at vi ikke kommer oss over med farlig mat. Nei.
skittblatte. Ja, jeg blir ditt et dik. Ja, vet du hva? Frick it. Jeg bare lar vi servere den pomfrien. Det er en klar ordre oppe. Bare vask til lakken. Hvorfor har havnet fartet der? Jeg tar det innan ferdig. Det er et par der. Så du går på den kurven her oppe hos meg, og begge de kurvene, Linn. Ja. Og den andre. Kan jeg få fatte? Ikke gå over nå. Fett i grisen. Er det så vanskelig? Nei, det er ikke det. Jeg kan bare ikke trykke på B, så går det helt fint. Jeg har... synes det beste er å sprinte, fordi jeg, da har du et sånt lasersikte på. Lukk øynene og spring. Lukk øynene og spring. Jeg må en fisk. Ja, fisk er ikke bra. Ja, skal jeg gå med den poteten, eller skal jeg ha noe mer på den? Ja, vi må ha fisk. Jeg står her. Du står der, vær så god. Ja. Takk, takk. Men nå er det to her med pomfri som trenger fisk. Hvorfor er det ingen fisk å oppdrive? Ingen fisk. Noe som liksom kom med noe... Jeg kommer ikke opp herifra, jeg. Goddammit, altså. Det irriterte meg at vi var så langt bak på fiskene. Nei, la den stå! La den stå! Faen, det var altså... Ser du bare... Hun setter... Fisken! Setter hun på rakettene på... Idiot! Vogna si. Ser du bare... Vogna forsvinner. Idiot! Idiot! Fisk, altså. Nepa. Det går an. Det frikkens går an. Nei, det var ikke det, tatt. Nei! Jeg er drit alene av dette dumme kjøkkenspillet. Kan vi risette den her? Drit i å bruke tid på den her. Ja, ja, ja. Første risette. Hva gjør vi feil? Altså, denne gangen så sløste vi jo x antall måter da, på at de gikk i sjøen. Ja, jeg gikk to ganger i sjøen med full fart. Men hvis jeg må gjøre sånn, og Petter tar og plukker. Nei. Det er litt glatt. Nei, jeg tror det er sånn. Var det sånn svanedansen? Det er sånn pirouett bare. Ok, jeg løper ikke på den. Ok. Sitter du med den fisken i kjeften, du, Linn? Ja, har du et problem med det? Er det greit for deg? Jeg tar potet her oppe. Linn tar fisk der. Kom igjen! Kom igjen. Fisk! Linn, jeg kommer til å gå først til deg og plate fisken, og så går jeg til å plate potetene der oppe. Ja, det er helt i orden. Jeg venter på neste år. Ta noen en plate og gjør klar til å plate opp den fisken som Petter har puttet på. Hvorfor går ikke dette? Sånn. Hadde du plate, kanskje? Jeg hadde kontroll, jeg. Det viktigste er å sette på ting, og så når noen står med en plate i hånden, og så velger den riktige kombinasjonen. Har du fisk klar der nede, Petter? Ja. Ok, jeg kommer og plater fisken din. Det tror jeg er noe av det viktigste, at det er en som plater. Er det noen som har plate klar, Charlotte? Jeg har en plate klar. Du går og plater poteten opp i høyre hjørne. Opp i høyre hjørne. Yes. Og sender den av gårde. Sender den av gårde. Platen og sender gårde. Sender gårde. Tar du med deg den skitten tallerken som kommer hvert øyeblikk? Mm-hmm. Petter og Linn setter bare på masse forskjellig skitt på... Det er klart der oppe. Fisk, Linn. Oh. Fisk, Linn. Ja, jeg er på vei fisk, men... Charlotte, går du og vasker den der? Ja. Yeah. Og jeg går og tar den her. Jeg kan ta begge. Ups. Ja, men, ok. Poenget er bare at på et eller annet tidspunkt så må vi splitte det opp, men du kan gå og vaske begge. Ja, yeah. I stedet for at begge står her og venter på... Da var disse potetene klar. Da er det bare hentet fat. Da er det bare fat i venter. Hva skal vi ha nå? Da skal vi ha fiskepotet. Fiskepotet. Ja, men hvorfor ikke det noen fiskplater? Sett av lakken! Ta en potet. Og så gå. Og så går vi. Kommer fisk jeg over. Da setter jeg frem meg et fat der. Veldig bra. Ja, jeg tar og plater med den. Der er jo ikke rene skåler. Jeg må ha skål, jeg. Ja, det kommer skål nå. Det går ikke. Den skitten den. Ja. Vi får ikke stekt fisk, fordi at tingene står... Det er en ledig der borte. Ja, men der står jo fortsatt to stykker som ikke er i bruk. Ja, den må du fullføre, eller? Skal vi se. Da tar jeg med meg her, jeg. Fett i det. Da får vi en plat over der. Men vi kan ikke gå med noe... Ta den på der, sånn superbetter. Da har jeg kommet med en ordre nå. Full ordre. Jeg vil gå over alene. Ok, nå går du. Den kan ikke gå, Petter. Nei, ta fisken over. Ta fisken og legger den ned og hiver den på steking. Ja, Charlotte gjør. Den tar den. Sånn. Hvor har vi fat? Hvor har vi ikke flere flater? Flat. Vi need flate. Da har jeg fått begge gått ut. Ok. Det er en fisk, unnskyld, Charlotte. Det er en fisk klar oppe. Hvis noen har en tallerken, så er det en fisk klar oppe der. Ok, er det noen fisk du klarer her oppe? Ja, jeg går med fisken. Setter du kurven tilbake? Ja, jeg går. Det er klar fisk. Ja, det er greit.
Oi, jeg så det så skjønt. Bare sett fra deg fatet, Charlotte. Jeg kan ta det. Ja, da må du gjøre. Pass deg. Så. Gjør klar for en skitten plate kommer nå hvert øyeblikk. Oi, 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 oi. Ingen er der. Sunny, sunny night. Bare setter du plate her etterpå. Sklir jo meg. Hvor var det du ville ha? Ja, bare, ja. Der. Anywhere. Jeg har en skitten her som jeg løper med og vasker i. Jeg kommer over dere. Skal jeg ikke komme over? Ja, jeg kommer. Slipp den fisken! Den skitten tallerken slår til. Se når den kommer inn på brettet igjen. Det er ikke helt klart her oppe. Det er ikke greit at så mange kogere er ute av brunnen for så lenge. Åh! Det gikk bra. Det var bra at du kom over brettet. Ok, så det er fisk. Ja. Han har kontroll. Nei, da har jeg kontroll. Skal vi se. En del poteter, sant? Vi må ha også en fisk. Også en fisk. Da går jeg med en fisk etter deg, Glenn. Kom igjen nå, plate! God damn, Sven. Sånn, plate der. Ok, så... Ja, ta vaske. En fisk klar der oppe, med plate. Åh, god! Og det er en klar plate her oppe. Mellom to poeng. Mange til to poeng. Ja, mange til to poeng. Det er bullshit. Dette spillet her er bullshit. Det er rene bullshitten. Men der var ikke det mye så galt. Nå nok. Hæ? To poeng nok. Hvor går du? Hvor jeg går? Ja. Jeg går hjem. Nei. Vi klarer det nå uten Petter. Ok, uten Petter. Ja, Petter måtte gå, men vi prøver. Vi må klare å få denne full. Fullført. Ja. Full. Han må bare bli helt full. Det er nesten slik at fire er for mye på denne banen her uansett, så vi prøver. Vi prøver. Vi sier ikke at du ikke bare hjelper Petter. Vi bare sier vi prøver uten deg. Det blir litt for mange kaker på kjøkkenet. Jeg går over, og sånn. Så håper du kan gå om nå. Og ikke over sånn, ja. Men dere trenger ikke meg uansett nå. Ok, Linn, skal jeg gå med... Oi, sånn. She gave me like a wreck! Nå har jeg en litt sånn tight squeeze, for nå må jeg plukke fisken her, og poteten der borte etterpå. Ja, så jeg trenger en plattform i dette nu... her. Den. Da er den. Sånn, super. Ja, da setter du på den. Ok, da tar jeg poteten der. Nei, jeg tar med. Ja. Det kommer en skitten plate. Fisk er klar her. Vi har bare ett fat. Ja, det er fordi en skitten plate som venter, venter du på. Ok, der var det. Sånn, over med fat. Linn, da kan jeg komme med fisk og plukke opp fisken her. Og... Hvor vil dere ha? Åh, ikke på den greia. Her, borte her. Hvis noen tar den, så kan jeg sitte det fatet der. Ok, vi har... Oi, potet der er klar. Yes, da kan den gå. Vi trenger fisk, vi trenger masse fisk. Ikke masse. Bare to. Du har, jeg har en, du har ingen. Jeg går med fisk. Kan noen få orden på den kurven her? Også, kurven. Også poteten må settes av platen her. Sånn. Ok, vi trenger en fisk til. En skitten plate her borte også nå. Jeg holder på å vaske en. Du får fisk her oppe. Så jeg tar med meg en fisk over. Løp du. En klar potet her oppe. Ok, jeg kommer å ta poteten. Du tar poteten. Da har vi en fisk som må stekes. Ja, sett den på der du har skjort. Linn, jeg kommer over og tar den. Ok. Sender vi denne går med den tilbake på. Tar du den skittende platen med deg som kommer snart? Nei, der tar jeg den. Det er en klar fisk der oppe når du er, yes. Er klar. Oh, nei! Ta den platen med. Det er det utenfor. Jeg får den fisken her oppe. Nei, nei. Yes, baby. Sett på ressurser dere nå. Ja, jeg må... Chop. Gå først, Julien. Da har vi... Plate klar. Nei, slutt nå. Ok, vi har fisk der. Vi trenger potet. Jeg tar potet. Oh, dette gikk jo ikke så bra. Ok, jeg tar fisk. Sånn. Da har vi skitten plate. Ja. Vi tar skitten plate. Ok. Jeg ser det er en ren plate her. Står klar lenge og venter, så bare, nope. Ok, ta og sette den på rullet. Da har vi en plate her. Oi, du har voldsomt til fart på deg da. Ja, jeg tar poteten der, og så tar jeg fisken der når den kommer. Skal du over med flotte? Ikke enda, jeg må ta fisken. Okay, det er fisk og potet. Sånn, da tar fisk. Du noe, og så er det en potet. Nei, potetgris. Ja, nå tok jeg en puss av fisk først. Det er en skitten plate der, det er veldig viktig at... Oi, nå var det... Vi må si når vi skal gå. Den jeg vil ikke ta for hodet, jeg var styrt vekk. Nei, men vi må si når vi skal gå. Ja, jeg skal si det også. Supert. Da har vi en regnplate. Fisk, sånn. Potetfisk, da tar jeg fisk igjen. Linn, jeg putter her til deg. Jeg tar en skitten. Ja, okay.
Åja, det er ikke noe vits med noe skitten. Ok, ta... Ok. Steker den. Det for tidlig. Vi har ikke ressurser akkurat nå. Den... Se på steking der, jenta. Bra. Steking... Ok, så der. Da går jeg med poteten på denne siden her først. Den er der. Upps! Det er en måte å gjøre det på. Skittenplate. Jeg kan ta skittenplaten her. Hvis du vil gå videre. Nå hadde vi egentlig en greie ting, at hvis dere to går over og tar ressurser og setter på, så skal jeg gå og så plate jeg. Ja, jeg går. Klar fisk her oppe. Yes, Lynn. Sorry. Den er god. Nei, jeg skulle ikke med meg også. 2,40 da. Vi klarte det. Klarte vi det? Gjør ikke vi det da? Tja. Var det 2,40 som var greit? Ja. What? Ja! Ah! Nice! Jeg vet ikke hva du synes om dette, Petter. Men... Vi er best. Ah, nice. Det blir for enkelt. Det blir for enkelt. Det blir litt enkelt. Så, jenter, bring it in. Girl Club 5. Nice! Tusen takk for at du så på. Hell's Kitchen, spillkjøkkenet, jente edition. Yes. Ha en fin dag. Ja, ha det bra. Ha det bra.